Nei, jeg vil ikke ha naken på det, Lendrup. Vi har bare et kompass. Husk at alle grinner skal lukkes i Bråtas anlage. Vi har skjulte fast underveis. Hørdal, er det siste mann? Det er to som enda ikke har passert. Hvem er det? Bode og Stumpa, selvfølgelig. Veldig lei for løktebrød, men jeg kunne ikke finne kompasset mitt. Somlepaver, dere ødelegger hele opplegget vårt. Bare gå de, jeg skal passe på jeg. Ja, jeg bør nesten være på kommunebrygga om 10 minutter. Jo. God dag, fru Bråtan. Jaså, leker i krig? Hva? Ja, nei, bare orienteringsløp. Ja vel, ja. Jeg får vel ekstra jobb med å lokke alle grinnene, da. Ikke denne gang, fru Bråtan. Vi har vakt hver eneste grinn. Så det sier dere, at hender det noe med premiedyra våre, så skal skolen få betale. Bode, fort deg hjem! Vi må rette køene! Hoi, inn med dere! Hoi, du også! Kom igjen! Den stod på! Kom den kua der! Jag meg hit, så skal jeg åpne grinn av det fysiologiske øyeblikk! Du har ikke tid av det, Kåbos, nu! Gjerne! Men tørre kommer det gå i lufta som en sputning, hvis vi kommer for sent til kommunebrygga! Vi må i hvert fall ha en kune! Hvis vi kommer for det brata til å gå i lufta, og det er ikke det spor bedre! Du husker forrige gang! Nei! Du må omringe! Jeg kan vel ikke omringe ku helt alene? Du må gå rundt deg, jeg er helt over de kløene! Rapp deg litt av bodet! Det er ikke fluene du skal jage! Du må være fast og bestemt og snakke hardt, ja! Brød litt eller annet, da! Så skjønner hva du mener! Så! Vær noe snill bisk! Gå med pent bort til de andre! Hun skjønner ikke norsk! Suppehue! Vis deg som et mannfolk! Helt om! Mars! Din ulkedupp! Yippie! Synd ikke har vittnet på dette! Ja, det er ingen som tror på denne forsinkelsen. Men tror du kua har fått sjokk? Neida! Men hvorfor drar hun ikke om til de andre? Det skal jeg fikse. Hva du gjør, gjør fullt og helt, ikke stykkevis og delt, som rektor sier. Det er ikke rektor som sier det. Ja, da hender Ibsen i brann. Yippie! Helt opp med de andre! Kom igjen! Yippie! Nei! Jeg skal lære dere det. Har den stakkars kua gjort dere noe vondt, kanskje? Men grinna stod åpen da vi kom. Og kom ikke her med tåpelige unnskyldninger. Forsvinn! Og jeg skal la klage dere til rektor. Ene for 15 og 45 blank. Da går du slå ut før det blir kallet. Ja, du også. Ja, nå skal vi snart tørre å være her.
synd, dere! Hvor i all verden har dere vært? Dere har brukt over 35 minutter på første etappe. Det er forferdelig! Tror dere ikke alt å gjøre å sitte på brygga hele dagen? Veldig lei for det, Lektor Tørdal. Men først så manglet Bodø en lisse, og så hadde jeg skoa mi. Da sa gynneflapp hele tiden. Bestandig er det noe ekstra med dere to. Er det ikke det ene, så er det det andre. Jeg har ikke tid til sånn gørflipping og sånn gørflapping rundt i terrenget. Men så var det kul, Lektor Tørdal. Og så kom det Bråta. Men heldigvis fikk vi jagd henne. Og stengt deg inne. Du store alpakka, har dere stengt fru Bråta inne? Nei, kua. Hun var veldig mannvond, og skulle slå det til rektor. Kua? Nei, fru Bråtan. Men vi har verdens beste samvittighet, for det er små bestemor si. Ja, takk. Herfra skal dere altså bare følge gamle veien hjem igjen. Forstått? Kom av sted. Vi går da på stoppstedet etter skolen.